I oktober arrangerte vi i Springtime Event Rosa sløyfeløpet i 8 byer i Norge. Til det trengte vi en bil som kunne frakte oss trygt mellom byene og frakte alt det utstyret vi skulle ha med. Denne bilen har fraktet 11 000 medaljer, rosa sløyfer, startnummer, i tillegg til alt utstyret til alle løp. Både målbuer, bannere, drikkestasjoner, premier, bord, stoler, tidtakningsutstyr, høyttalere og mye, mye mer. Uten denne bilen ville ikke vi klart å spre glede til de nesten 11 000 menneskene som har deltatt. Vår Citroën har vært en viktig brikke i årets rosa sløyfeløp, og ga oss akkurat den tryggheten vi trengte. Totalt har vi kjørt 7000 km i løpet av 19 dager, gjennom Norge på kryss og tvers. Vi samlet inn 2,1 millioner kroner til rosa sløyfeaksjonen. Vi i Springtime Event gleder oss allerede til neste års reise gjennom landet, i en Citroën Jumper.